Bilvask en veldig viktig del av bilhold, og særlig nå på vinteren hvor det ekstra mye mørkt, og i tillegg litt salt på veiene, så det lurt å ta en grundig vask av bil. For de mål skal vi gi deg noen gode tips til grundig vask på vinteren. Begynn nå å ta en grovspyling av bilen for å fjerne snø og eventuelt slapp som henger rundt bilen. Ha såpe på bilen, la dette virke en stund før du spyler det av. Ha ekstra fokus på hjulbur og kanaler, da dette spesielt utsatte steder på vinteren. Etter en grundig vask så det også veldig lurt å tørke av bilen. Ha særlig fokus på døråpninger og tanklokk for å hindre at disse fryser. Helt til slutt, husk at en liten vask i 9 år med bedre enn ingen vask. Lykke til med bilholdet!